Hva var det du og Jon Olav Egeland gjorde den gangen som ingen andre gjorde? Jon Olav og jeg startet jo undersøkende journalistikk. Det begynte med, i mitt tilfelle, at jeg fikk et tips om at Hilmar Rekstens datter, Astrid Høyer Reksten, som bodde i USA, hadde skrevet et stort brev til Norges Bank og til dronning Sonja og til andre, der hun sa: min far er en kjeltring, han har gjemt unna pengene, jeg synes dere skal granske han. Så jeg gikk til sjefsredaktøren min, og så sa jeg: kan jeg få lov til å reise til USA for å intervjue Astrid Høyer Reksten? Det var vel litt for dyrt, kanskje? Ja, de sa at det har vi dessverre ikke penger til, og da begikk jeg det jeg mener er mitt eneste uetiske trekk. Jeg ringte til et nytt flyselskap som skulle fly billigturer til USA, og så sa jeg har så lyst til å skrive reportasjer om dere, kan jeg få en gratistur? Så skal jeg skrive en pen reportasje om dere, og det fikk jeg lov til, og det førte meg da gratis til USA, til Long Island og til yachten til Astrid Høyer Reksten, hvor vi satt der i timesvis. Hun ga meg dokumentene og fortalte om navnene på de selskapene som faren hennes, Hilmar Reksten, hadde bygget opp, og som hadde gjemt unna, ifølge henne, mange 100 millioner kroner. Slik startet min interesse for Reksten-saken. Grunnen til at dette var spesielt interessant var jo at Hilmar Reksten hadde bestilt 12 supertankere ved Aker Gruppens verft i Norge. Og så plutselig sa han: jeg er konkurs, jeg har ingen penger igjen, jeg må avbestille alt dette, og det hadde ført til at tusenvis av mennesker hadde mistet jobben ved disse verftene. Så regjeringen i Norge bestemte seg for å lage et garantiinstitutt for bygging av skip, hvor Hilmar Rekstens rederier fikk 865 millioner kroner i støtte for å unngå konkurs, som det het. Det er så mye penger at hvis du fører det opp til i dag, så er det mer enn 3 milliarder kroner. Og det er klart at når man da sitter på opplysninger, det gjorde myndigheter, det gjorde Norges Bank, det gjorde etter hvert Jon Olav og jeg også, som tydet på at han hadde gjemt unna enda større beløp enn det, og samtidig mottok statsstøtte, så var jo det en avansert og forferdelig svindel. Og du sa det i stad, det var ikke så mange som drev med undersøkende journalistikk den gangen. Var det andre enn dere som var interessert i den saken på den måten dere var interessert i den på? Jeg tror det eneste organ som skrev kritisk om Reksten var Kapital og Trygve Hegnar. Men Hilmar Reksten ble jo tiltalt for grov skattesvindel. Rettssaken startet i Bergen høsten 1979. Da satt Jon Olav og jeg på venstre side i rettssalen, for vi var liksom fiendene til Hilmar Reksten. Og så satt alle andre norske journalister fra de største avisene i Oslo og i Bergen på høyre side, og støttet Hilmar Reksten. Og mange av de ble med hjem etter hver eneste rettsdag, hjem til Hilmar Rekstens svømmebasseng og drakk whisky, og fikk slips med symboler fra hans skipsrederier, som de faktisk satt i rettssalen og prydet seg selv med. Dette hadde selvsagt ikke skjedd i dag, men den gang så støttet disse medarbeiderne Hilmar Reksten og mente han var en uskyldig mann. Hvordan kom det til uttrykk i journalistikken deres? Nei, Hilmar Reksten takket jo disse journalistene hver dag og sa at dere er objektive, mens Egeland og Borgen er mine fiender. Og det kom til uttrykk at de ikke drev noen undersøkende journalistikk om Hilmar Reksten og hans transaksjoner, men de dekket det som ble sagt fra Hilmar Rekstens advokater, fordi Hilmar selv ville ikke forklare seg i retten. Og 2 av disse journalistene satt ved siden av Hilmar Rekstens egen sekretær og fikk avskrift av alt som ble sagt i retten, slik at de fikk god hjelp fra Hilmar Reksten mellom rettssaken og svømmebassenget. Min redaktør, Eivind Otto Gjelle, det var jo fantastisk å komme fra Arbeiderbladet til Dagsrevyen.
Han hadde jo ubegrenset med penger, og han sendte meg rundt i verden og sa jakt på det du tror sannheten om Hilmar Eksten, og så ser vi hvor langt du kommer og hva som skjer. Og jeg reiste til skatteparadiser og så hvordan hemmeligheten rundt skipsredernes millionformuer var bygget opp, og det var ingen annen grense enn at jeg skulle komme hjem med solid og seriøs journalistikk. Og dette ble et problem for Norges Rederiforbund, som ba om et møte med min redaktør, og de kom inn på kontoret hans 4-5 stykker, og så sa Eivind-Otto, hva dere vil? Jo, vi vil gjerne at du skal stoppe Erling Borgens reportasjeserie om Hilmar Eksten. Ja, hvorfor det? Sa Eivind-Otto Gjelle. Jo, fordi ja, det noe galt i de? Nei, ikke akkurat det, men det skader renommeet til norske skipsredere hvis han får lov til å fortsette i Dagsrevyen. Da reiste Eivind-Otto seg, og så sa han takk for samtalen, dere kan komme tilbake når dere kan påpeke at han har gjort noe galt. Så sparket han de ut av døren, og så ringte han til meg, og så sa han, Erling, vi fortsetter. Så slike redaktører hadde jeg, og det jo en forutsetning for å drive seriøs og undersøkende journalistikk, at man har redaktøren i ryggen. Måten du beskriver Eivind-Otto Gjelle på minner meg litt om disse amerikanske avisredaktørene som vi har sett på film. Og det skjedde jo ting i USA på den tiden også, som kanskje inspirerte unge, sultne journalister som deg. Ja, jeg vet ikke om Eivind-Otto Gjelle hadde Washington Post som en slags forbilde, men Washington Post avslørte jo Watergate-skandalen som førte til at president Nixon måtte gå av. De avslørte Vietnamkrigen og Pentagon Papers, og jeg følte at Eivind-Otto stilte et eneste krav til oss i Dagsrevyen som drev med kritisk journalistikk. Enten var det sant, eller så var det galt. Og det jo blant de tingene som både Jon Olav og jeg føler oss veldig bekjent av, at vi aldri ble tatt for noen feil, og at vi heller aldri ble dømt i pressens faglige utvalg for våre Reksten-avsløringer. Reksten hadde jo en stor utenlandsformue, viser det seg, men han ble samtidig så godt som frikjent i retten. Hva skjedde så? Han ble frifunnet av retten med ett lite unntak i desember 1979. Da flagget de på alle flaggstenger i Bergen, og flere aviser skrev at Dagsrevyen og jeg burde straffes, og jeg i hvert fall burde miste jobben i Dagsrevyen. Så døde Hilmar Eksten, og ikke lenge etterpå så ringte stjerneadvokat Alf Nordhus til meg og sa: min klient heter Audun Reksten, det var Hilmar Ekstens sønn. Vi har fulgt med på din dekking av denne saken, og jeg kan vel si nå på telefonen at alt du har sagt og gjort helt riktig. Audun sitter på alle dokumentene, og vi har tenkt å invitere deg hjem. Hvis du har lyst, så kan du få lov til å se bevisene på at Hilmar Eksten har gjemt unna en masse penger. Og jeg satt da der i hagen til Audun Reksten, og trodde knapt det jeg så. Like etterpå laget jeg et stort intervju med Audun Reksten i Dagsrevyen, hvor han fortalte at hans far var en kjeltring. Så gikk alt veldig raskt. Vi ble med advokatene og bobestyrerne Christian Roll og Jens Christian Thune til London, der Hambros Bank betalte tilbake 220 millioner kroner av den formuen de hadde skjult for norske myndigheter på vegne av Hilmar Eksten. Det tok mange år før resten av formuen kom hjem, men det i dag dokumentert uten tvil at Hilmar Eksten var en kjeltring, og som skulle vært dømt i rettssaken. Hva da med de journalistene som satt på den andre siden i rettssalen, og de avisene som mente at du burde få sparken? Fikk du noen gang noen beklagelse eller unnskyldning fra dem? Ja, de ba om unnskyldning. De gjorde det både skriftlig og muntlig, og det synes jeg var veldig voksent gjort. De beklaget at de var litt ført bak lyset av Hilmar Eksten, og de ba om unnskyldning om det de hadde skrevet om Egeland, om Dagsrevyen og om meg.
Men i dag så hadde vel det kanskje vært en sak i seg selv, at så mange journalister pleide så tett omgang med en aktør i en så viktig sak. Tror du ikke det? Det hadde definitivt blitt en sak, og vi husker jo veldig godt hvordan pølsefesten til Hadia Tajik ble en stor journalistisk sak. Samtidig så tror jeg ingen næringslivsjournalister i Norge i dag hadde turt å bli med en tiltalt i en så stor sak oppe i svømmebassenget og drukket whisky og hatt på seg hans slips.